Ærede president, mobiltelefoni og andre kilder til elektromagnetisk stråling omgjør oss i hverdagen overalt. Det er ikke mulig for den enkelte borger å velge om han eller hun vil eksponeres for denne strålingen eller ikke. Om man selv velger å la mobiltelefonen ligge, så blir man allikevel utsatt for passiv stråling fra andres mobiltelefoner og fra mobilmaster, sender i det nye nød- og beredskapsnettet, trådløse nett og trådløse fasttelefoninett på skoler, arbeidsplasser og i bygg for offentlige tjenester. Selv ikke sitt eget hjem kan man med dagens forskrifter bestemme selv. El-overfølsomme personer tvinges til å flytte fordi antenner og naboers trådløse apparater forurenser deres hjem. Det er svært vanskelig å finne et blivende sted uten elektromagnetisk stråling. På slutten av 1990-tallet gikk flere ekspertgrupper kritisk gjennom de indikasjonene som den gangen forelå om radiofrekvent stråling på lav effekt og eventuelle helseeffekter. De anbefalte mer forskning om mulige negative helseeffekter av mobilbruk. På dette grunnlaget tok The International Agency for Research and Cancer, IARC, et organ under WHO, i 1998-1999 initiativ til en internasjonal undersøkelse. Interphone ble startet i 2000 som en internasjonal gruppe epidemiologisk case-kontrollerte studier i 13 land verden over. Man skulle fokusere på svulsttyper i vev som absorberte mest energi fra mobilbruk. Datainnsamlingen foregikk i perioden 2000 til 2004. Dataene omfattet omkring 2700 tilfeller av gliom, 2400 tilfeller av meningiom, 1100 tilfeller av kreft på hørselsnerven og 100 tilfeller av ondartet kreft i spyttkjertelen, pluss et tilfeldig utvalg av kontrollpersoner matchet etter alder, kjønn og region, omkring 7600 til sammen. IARC ved professor Elizabeth Cardis har ledet og koordinert studiene. I de nærmeste årene etter datainnsamling ble det publisert en rekke nasjonale studier. I 2004 kom for eksempel en svensk studie av kreft på hørselsnerven som vekket betydelig bekymring. Hørselsnerven er det vevet i hodet som er sterkest eksponert når man holder mobilen til øret. Etter 10 års mobilbruk fant man en risikoøkning på 90%, eller 290%, når man også tok hensyn til hvilken side av hodet personen pleide å holde telefonen. I 2007 kom en israelsk studie om kreft i spyttkjertelen, som blant annet fant 50-60% økt risiko når man tok hensyn til hvilken side av hodet personen pleide å holde telefonen. Det tok lang tid med publiseringen av den internasjonale sluttrapporten, som skulle oppsummere alle funnene fra deltakerlandene. Forklaringen fra Elizabeth Cardis var at det var, sitat, uenighet om manuskriptet, sitat slutt. I hele latensperioden presset fagtidsskriftet Microwave News og internasjonale store aviser som Le Monde, Daily Telegraph og LA Times på for å få resultatene offentliggjort. Først i mai 2010 kom den internasjonale sluttrapporten. Av en eller annen grunn manglet analysen av kreft på hørselsnerven og i spyttkjertelen, ifølge Cardis fordi, sitat, de komplette rådataene fortsatt ikke er sendt rundt, sitat slutt, etter alle disse årene. Hovedstudien avsluttes med en todelt konklusjon som kan tolkes i akkurat den retning man selv ønsker, alt avhengig av hvilken del man legger mest vekt på. Sitat, dataene antyder en økt risiko for gliom og en mye mindre økning i risiko for meningiom ved de høyeste eksponeringsnivåene, og for kreftutvikling på den andre siden av hodet man holder mobiltelefonen, og når det gjelder gliom, en økt risiko for svulster i tinningslappen. Men slagsider og feil begrenser styrken i konklusjonen. Vi kan trekke av disse analysene og hindre oss i å tolke resultatene som årsak-virkning, sitat slutt. 10 år og 19 millioner euro senere står vi ifølge denne konklusjonen omtrent ved utgangspunktet. Det merkeligste ved resultatene i hovedstudien er at de fleste analyser viser en redusert risiko for hjernesvulster ved mobilbruk. Mobilbruk skal altså beskytte mot kreft. Det er også så usannsynlig resultat at heller ikke forskerne tror på det. De er enige i at utfallet må skyldes feil og mangler ved dataene. La meg, liste opp noen av manglene ved design og datasett til Interphone-studien.
1. Personer som brukte trådløst fasttelefon ble ansatt for å være ikke-eksponerte. Dette til tross for at denne strålingen er av samme type som stråling fra mobiltelefoner og dessuten kontinuerlig 24 timer i døgnet, og til tross for at man i intervjuene faktisk også hadde innhentet opplysninger om bruk av andre mikrobølgeapparater enn mobil, blant annet trådløs telefon. 2. Utilstrekkelig latenstid for utvikling av kreft. Studier har vist at kreftfremkallende stoffer som tobakk og røntgenstråler ikke resulterer i kreft før tidligst 10-20 år etter første eksponering, unntatt i svært sjeldne tilfeller. At Interphone etter allerede 2-4 års mobilbruk begynner å se tegningen av økt risiko, er derfor særs urovekkende. 3. Urealistisk definisjon av vanlig mobilbruker. En vanlig mobilbruker ble definert til å være en som ringer minst en gang i uken i minst 6 måneder. En storbruker, er en bruker av mobiltelefonen for 1640 timer, tilsvarende en halv time om dagen i 10 år. For meg så er det en høyst normal bruker av mobiltelefoni. 4. Utelukkelse av barn og eldre fra undersøkelsen. Studien begrenset seg til voksne i alderen 30-59, altså den aldersgruppen som er mest robuste. 5. Utelukkelse av flere typer hjernesvulst. 6. Utelukkelse av personer som har dødd eller var for syke til å bli intervjuet som følge av sin hjernesvulst. 7. Deltagerslagsiden. Dette handler blant annet om atskillig lavere deltagelse i kontrollgruppen enn i testgruppen, og om lavere deltagelse blant den som brukte mobiltelefonen lite, enn blant den som brukte mobiltelefonen mye. Hovedfunnet ble i sluttrapporten presentert som ingen sammenheng mellom mobilbruk og hjernesvulst blant normalbrukere av mobiltelefoni. Men det kom også frem at de såkalte storbrukerne av mobiltelefon har 40% økt risiko for hjernesvulst. Det merkelige er at vedlegg 2 inneholder en revidert analyse med et annet datagrunnlag, noe forfatterne der sier var påkrevd på grunn av design- og metodeproblemer i hovedundersøkelsen. Når man har uklar kontrollgruppe, slik forfatteren innrømmer, anbefales det å kjøre risikoberegning med en annen referansegruppe, nemlig den testgruppen som var minst utsatt for stråling. Dette var gjort i vedlegg 2. I den korrigerte analysen i vedlegg 2 av sluttrapportens 40% økning i risiko for gliom hos de såkalte storbrukerne blitt til 82% økt risiko. Her finner man også en statistisk signifikant forhøyet risiko, 68% for utvikling av gliom, hos dem som hadde brukt mobil så lite som 2-4 år, og 118% forhøyet risiko for dem som hadde brukt mobil i 10 år eller mer. Tallene i vedlegg 2 viser at risikoen for gliom stiger forholdsvis jevnt med antallet år man har brukt mobiltelefonen. Videre ser man også at risikoen stiger ganske jevnt med antall daglige telefonsamtaler. Merkelig nok ble ikke vedlegg 2 sendt til pressen. På hjemmesiden til Verdens helseorganisasjon finnes en pressemelding som bare refererer til hovedfunnene funnene i hovedrapporten. Det må være lov å spørre om hvorfor ikke den korrigerte analysen i vedlegg 2 ble presentert under diskusjonen av resultatene i hovedrapporten, slik konvensjonen tilsier. Statens strålevern har nøyd seg med å gjengi WHOs pressemelding om Interphone. Hvorfor har ikke Statens strålevern selv studert både hovedrapporten og vedlegg 2 og gitt mer korrekt og komplett informasjon til norske borgere og politikere? Uttalingen av sluttrapporten skyldes uenighet mellom 2 fraksjoner av Interphone-gruppen. Dette lekket ut til offentligheten i forbindelse med et møte i Bioelectric Magnetic Society i San Diego sommeren 2008. Skillet går mellom den gruppen som gjentar «det finnes ingen risiko», og den gruppen som uttaler at dataene viser økt kreftrisiko ved mobilbruk og føre-var-tiltak er nødvendig. Det har vært kamp om den endelige publiseringen. Konsensus ble aldri nådd. Et kompromiss ble oppnådd i den todelte konklusjonen og i de 2 ulike analysene av dataene. Spørsmålet er, hvem skal vi tro? Elizabeth Cardis er tydelig i alle sine svar til pressen. Etter min mening viser resultatene en reell økning i risiko. Spørsmålet vi må stille oss er dette nok for å legge til grunn en føre-var-praksis også i Norge?